Osher. Nem Brun, de... Házas elmond. Kjære Marte, jeg så glad for at jeg har deg. Og jeg så glad for at jeg har familien din. Og det tenkte jeg første gang jeg kom hjem til deg også. Her har jeg lyst til å være. Jeg har jo en bror jeg også. Ja. En halvbror som du aldri har møtt. Hva kan jeg hjelpe deg med? Nei, jeg forstår ikke riktig hva det er du driver med. Hva vil du? Han bor i Oslo nå. Mm. Så har du ikke sagt noe om det? Tror du ikke at han visste hvem jeg var? Du vet at du roter en ting som du ikke har noe med. Det her måtte være jättekonstigt for deg. At din mamma ikke har sagt noe. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Det er første gang jeg liksom føler at alt... Kan du bare fortelle meg hva som skjer? Kan jeg få treffe han? Vær så snill. Du suger ut all energien min. Du bare presser deg på meg. Du presser deg på alle. Greit, ja, vi har tatt deg inn i familien, men du er ikke en av oss. Du er ikke det.